Maria, har dere fått noen tips i dag som dere kan bruke på finalen i morgen? Ja, vi fikk noen tips av bakeren om at vi burde tenke gjennom alt vi skulle gjøre og før finalen. Nei, jeg skjønte at det var veldig viktig å få ut produktet på riktig tid. Ja, sånn at det er stekingen som er avgjørende for resultatet? Ja. Syver, hva er det dere gruer dere mest til under finalen i morgen? Det er vel egentlig å jobbe sånn live da, på en måte. At det er folk som skal se på det, det er jo litt sånn rart. Ja, det er ekstra tøft å skulle være på et slags teater. Ja, det er det. Oda, hva er det du gruer deg mest til i morgen? Det er egentlig at alt skal gå feil, og at ingenting går sånn som vi hadde planlagt. Men Maria, hva er det dere gleder dere mest til under finalen i morgen? Jeg gleder meg veldig til å... Ja, håper at alt kommer til å gå bra. Om å få møte bakerne og sånn. Oda, hva er det ved deres energi-cupcake som gjør at dere stikker av med seieren i morgen? Vi har laget hjemmelaget peanøttsmør, og det tror vi de fleste barn liker. Fordi det gjør på en måte en salt, eller alle smakene da, veldig sterkere, og da gjør det som at den også binder seg sammen, og da blir den ganske god. Mikael, hva er det du mener er grunnen til at dere stikker av med seieren i morgen? Nei, det er vel det at meg og Oda, vi blir aldri enige om noen ting. Ikke sant? Aldri. Og så denne ene gangen vi endelig blir enige om noe, så lager vi et produkt, og så vinner vi en finaleplass. Kom og hype oss og våre energi-cupcakes i mathallen!